Mitt Marit, kanskje. Du er vel ikke klese ut for det? Palms på TV 2 mandag klokken 20. Velkommen til Kenya, kjent for sin vakre natur, sitt rike dyreliv og velsmakende kaffe. Rett under ekvator, ved foten av Mount Kenya, er det perfekte forhold for kaffedyrking. Her finner Friele den mest spesielle kaffen til sin blanding. Hello, Mr. Scott. Mr. Friele, welcome to Kenya. Thank you so much. How was your coffee this year? Very good, as usual. It's fine? Excellent. Good. For å få den perfekte balansen mellom dufter og smaker som kjennetegner Friele-kaffen, må vi blande kaffe med ulike karakteristikker fra ulike land. Frieles kaffeblanding består av 7 ulike kaffesorter. Kanskje det mest kjente i Brasil, men den kaffen som laver den sødmefylte, fine friskheten, er kaffe fra Kenya. I Kenya plukker man de modne, røde kaffebærene ett for ett. Plukkerne går over buskene hele 7 ganger under innhøstingen. These are perfect quality, and I think that's the secret of the Kenyan coffee. Så viktig er kaffen for Kenya, at man kan komme i fengsel hvis man skader en kaffebusk. Det er ikke lovlig å knekke en gren sånn som dette. Men i går fortalte kaffebonden meg at for et par dager siden kom det 2 svære elefanter løpende nedover her. Uten å knekke en gren, uten å ødelegge et tre. Jeg synes det er helt utrolig. Hvorfor er kaffen fra Kenya en så viktig del av Friele-kaffen, og hvorfor er kaffen i Kenya så god? Jo, nummer 1, vi er høyt over havet, over 2000 meter. Nummer 2, jordsmonnet er fantastisk frodig. Det er vulkansk, og det er en saftig, fruktbar jord vi har her oppe. Kaffen fra ulike plantasjer blir solgt i småpartier til oppkjøpere fra hele verden. Før auksjonen starter, skal det luktes og smakes. Medium, medium. I think this was fine. Hver tirsdag er det kaffeauksjon i Nairobi. Bak god kaffe er å finne den rette blandingen av kaffetyper. Hos Friele har dette gått i arv gjennom 7 generasjoner. Det er derfor vår kaffe smaker som den gjør. Hei! En av årets store tradisjoner er fårikålfest, og i år er det min tur til Holm. Men det er jo veldig enkelt, da. Beregn ca. 1 kilo fårikålkjøtt per kålhue, rikelig med pepper og litt salt. Del kålen i båter og legg lagvis i kjelen. Kjøtt, kål, pepper og salt. Så fyller du på med litt kokende vann og lar det putte et par timer. Det er ikke alle festmiddager som lager seg selv, men denne gjør det. Jeg bare håper jeg har lagd nok. Show. Årets beste album fra verdens største artist. Har du skaffet deg dette mesterverket? Vil du skrive perfekte etiketter uten problemer? Med Dymo Label Writer kan du skrive ut til alle former. Få oss hos ledende kontorutstyrsforhandlere eller besøk dymo.no. I'm your friend. You trust me. Norge seriemester, mandag. Palmer avslører sannheten. He's a little sleep. Tell me about it. Jack følger et nytt spor. Someone knows we're here. Where is she? I don't know. 24. Hvert sekund teller. På TV 2 mandag klokken 21.45. Olsenmannen junior og Numme og Gunnstrøm ser du i God kveld Norge, som vi sender ved midnatt. Halv 1 møter du aktuelle fotballprofiler verden rundt i forbindelse med ukens fotballaktualiteter.
i fotballens verden. Nå er det duket for søndagsfilmen, som er en skikkelig godbit. Hugh Grant og Julia Roberts spiller hovedrollene i Notting Hill.